Her, når jeg kom hit den første dagen jeg kom hit, så var det, kunne jeg ikke gå herfra og bort til porten uten at jeg tråkka på folk. Folk som skreik, og folk som dro meg i armen og sa «hjelp meg, hjelp meg». Jeg ser ikke på meg selv som spesielt modig, nei. Det er ikke noe jeg går rundt og tenker over. Jeg har gjort et valg i livet, å jobbe for Leger uten grenser. Det er en livsstil mye mer enn en jobb, og det er veldig naturlig for meg. Det rommet her får litt sånn ubehag når jeg står ved, fordi det var her inne de som det var for sent å gjøre noe for. Så da gjorde vi smertelindring og ja, de siste timene de hadde. Og det var veldig mange som var alene, og det synes jeg var, veldig tøft. Jeg har jobbet både i naturkatastrofer, krig og epidemier, men det som er felles i alle disse katastrofene er at det er mennesker som deg og meg som blir rammet. Og det er de Leger uten grenser reiser ned for å hjelpe, og de møtene jeg har med enkeltmennesker som jeg veldig sterkt opplever har de samme ønsker og drømmer og håp som det jeg har, er det som driver meg.